Bak meg her har vi en 2004-modell Mercedes C180 kompressor. Det av 203-chassiet. Bilen ikke min, men den skal selges. Og jeg har fått i oppdrag å finne ut hva som feil med parkbremsepedalen. Når jeg trykker den inn, så kommer den i retur. Og den skal jo liksom holde seg inne når jeg trykker den inn. For når man drar i hendelen for å løse ut parkbremsepedalen, så skal parkbremsepedalen da komme tilbake. Jeg trodde det var denne delen som det var feil med. Men det viser seg at den delen her lager kun klikkelydene når du trør inn pedalen. Klikkelydene er jo der fremdeles. Men jeg trodde det at den delen var årsaken til at pedalen bare kom ut igjen. Og de her delene, de koster jo ikke noe særlig. Jeg tror det var 60 kroner til sammen for den delen og den pinnen som holder den. Jeg har vært i kontakt med Høgeri og bedt dem om å sjekke på noen demonteringsobjekt om pedalene er i orden på de bilene. Det skulle de gjøre, så jeg får beskjed i løpet av dagen kanskje. Jeg bare lurer på at de må bytte hele greia. Så det er like greit å bare hive seg til. Og jeg liker ikke å skru på Mercedes. Først så må vi faktisk opp med baksetet, tror jeg det er. Og der er 4 sånne plastgreier som må bort. Sånn. Og under der så er det, jeg tror det er 12 mm muttere som må fjernes på samtlige bortover. Ja, det er faktisk 13 mm. Så vi skrur dem ut. Sånn. Og her, og samme på andre siden, så er det noen håndtak. Det kan du dra i, så får du da sete fremover. Og det samme gjør du her. Sånn. Så tar vi bort det her. For nå skal vi under dersom parkbremsekabelen eller håndbrekkabelen splittes. Så vi må ha med den og de 2. Der er vel 8, tror jeg, så er det vel 12. Nok en gang tok jeg feil. Det er 13 mm her da. Så løser den. Og det her. Og grunnen for at vi gjør det her, det er for å gi slakk på parkbremsekabelen. Rett og slett. Sånn, her har jeg vært innom tidligere og smurt opp. Vi ser at kabelen som kommer fra parkbremsepedalen, den går hit. Og den drar da det her den veien når det presses inn. Vi kan jo se. Så når pedalen trykkes inn, så går det sånn. Der holder faktisk pedalen seg inne. Tror du det er? Han står der. Når jeg drar i hendelen, så kommer han ut. Kan det rett og slett hende at vi har et problem med at pedalen bare er litt seig, at det må smøres opp? Sånne problemer som kommer og går, de kan være et mareritt å finne ut av. Men på denne bilen så har det problemet vært vedvarende ganske lenge. Så det er litt merkelig at det nå plutselig kom løst. Så det jeg tror, det er rett og slett at jeg må smøre opp mekanismene som gjør at den glir litt lettere i hele systemet der. Det er litt vanskelig å forklare, men i hvert fall, jeg tror jeg må smøre det opp. Så for å gjøre det, så må vi fjerne det
den plata her. Og vi må vel ut med utløserhåndtaket til panseret. Og så må vi vel løsne OBD2-kontakten. Og så må vi av med den dekkplata her på siden. Så kommer vi kanskje litt til for å få smurt opp. Jeg er litt usikker på ennå hva jeg skal bruke, men jeg tror VD40 vil komme til å bli involvert. Kanskje litt litiumfett. Vi får se. Da har jeg fått ned det dekselet. Og da jeg filmet, så hadde jeg kommet bort i kameraet, så det har filmet kun her oppe. Og så må vi ha med den her. Det her dekselet. Og da tar vi bare sånn lite verktøy. Bender det ut. Og så skal det nok være hengsler det her, som forstått. Ja. Vi ser der. Så er det liksom hengsler. Og så trekker vi det ut. Og her skal vi også kunne komme til å smøre en del av de tingene som trengs å smøres. En av de plassene som bør smøres, det er her, der kabelen går ned inn i strømpen. Vi ser om jeg kommer til her. Sånn. Han går allerede lettere. Ja, litt til. Og filme under dashbord. Ei mara. Det er vanskelig. Jeg vet ikke om jeg fikk noe oppi det, men håper nå det. Ja, det ser ut som det fungerer. Den delen jeg snakket om, den der delen, den plastikkdelen der. Og den jeg trodde som var gåen. Og den er festet med en plastplugg gjennom her. Men skal vi se, det skal jo være en til plass der må smøres litt. Her er vanskelig å få filmet, men jeg skal prøve. Vi ser her, så møtes da to plastdeksel. Og de må presses ifra hverandre. Det er en liten tapp her nede. Men man får det liksom ikke helt ifra hverandre. Men det er nok til at man ser fjæra som er inni her. Så jeg skal prøve å bende den litt ifra hverandre. Og her blir plassen til å skrapes litt opp. Det er ikke til å unngå. Jeg sprøyter litt inn der. Skal vi se. Den går allerede lettere. Og vi kan høre bak at han slipper opp. Jeg synes han går mye lettere nå. Som sagt tidligere i videoen, så er sånne feil som kommer og går et sant mareritt å jobbe med. Denne gangen var jeg heldig. Jeg var veldig heldig. For dette problemet det har vedvart lenge. Så det kunne jo endt med at jeg hadde byttet hele pedalen, og det ville vært veldig dyrt og veldig unødvendig. Og ikke minst, det tar jo mye tid å gjøre det. Så da håper jeg jo at denne videoen her kan være til hjelp til noen andre som har samme problemet. Mitt råd er hvis du har et lignende problem
så er det å smøre opp alt sammen først. Og prøv det, om det hjelper. Før du begynner å demontere pedal eller ta løs kabelen til parkbremser. Så, jepp. Nei, men kjempebra. Da håper dere får en fin dag videre, så takk for at du så på.